Hallo, folkens. I dag skal vi lage en episode 1 av Minecraft på norsk. Ja, i dag skal vi lage en fil som heter for... Nei. Ja, og vi skal lage en fil som heter Minecraft på norsk, en mappe. Ja, og dere kan få bli med noen ganger, men jeg kan ikke si Skype-navnet, så. Nå skal jeg se. Oh shit, hvor spennende. Hvor er jeg hen? Hvor er jeg? Hvor i helvete er jeg? Jeg er sikkert helt i helvete. Jeg må bare få meg ut av dere dingseboksen. Det er litt lag, sorry for lag da. Fordi, ja, til meg liksom er det ikke lag. Subscribe. Ok, det som vi skal gjøre nå er hakke litt tre, men jeg må få meg ut av dere i omsen her. Ikke lag. Åh, der. Hæ? Seriøst, er det så lenge? Det der er jo vanlig tre. Den skal jeg ta. Det er litt lag da. Sorry. Neste episode skal det ikke være så lag, altså. Det lover jeg dere. Jeg må ta bare en liten pause. Men jeg må bare ta litt en pause. Det er for mye lag. Jeg må ta en liten pause. Kommer tilbake snart. Der er vi tilbake. Ja, vi er tilbake. Husker du fra der? Ja, jeg skal hakke ned. Det var litt lag, sorry for det. Men jeg må bare ta litt pause, fordi det var litt lag. Ja. Det som vi skal gjøre nå, skal vi hakke litt tre, lage oss hus, og surre vel mer. Jeg bruker bare Ray-Minion. Det er ikke noe farlig, det er ikke noe cheater-greier. Jeg skal bruke det en gang. Jeg skal ikke bruke det. Jeg er ikke god på Minecraft, jeg har spilt så lenge siden Minecraft. Er det sånn? Nei, det er ikke sånn. Det er sånn sikkert. Ja, der, ja. Ikke klag på meg, men jeg er først. Hæ? Hva var lyset her? Der. Litt. Med pickaxen der var jeg minus hele tiden. Nei, jeg trenger 2 til. Jeg skal ha sånn dyr for det. Jeg skal bo under jorda, så dere, nå sier jeg dere for det. Dere sikkert liker ikke bo under jorda, men jeg liker det. Ha meg litt tre, altså. Jeg må funne meg litt hule. Funne meg litt. Og så jeg glemte å si en ting av dyremod mot creatures. Jeg har bare dyremod. Vent litt, jeg må se nå. Jeg må krysse. Er nok til å... Jeg må bare stoppe å lage. Bie!
Jeg blir sikkert død på. Det kan bli litt farlig. Jeg kan dø mange ganger, men da er det dyremod. Den tar jeg på peaceful. Jeg kan normal. Shit, er det en innchicken? Nei. Ah! Shit. Shit! Ah! Shit, Astig! Ah! Bare litt sånn. Bare en sånn. Ah, vi kan ha noen Tekkit-episoder, altså. Vi kan ha Tekkit-episoder. Åh, hør det. Wow, coal! Oh, iron! Oh, shit, iron der. Jeg elsker dere høre. Ok. Jeg må se. Episoden vår ble noen minutter også. Det skal ikke bli en time, i hvert fall. Det blir helt for lenge. Det blir kjedelig sikkert for dere. Med 1 time. Ah! Hæ? Er det noe der? Det er full breaking. Han får meg litt kål. Endelig lys her. Det begynner å bli varmt. Det begynner å bli varmt. Mere. Og så kommer jeg tilbake sånn. Lava stopper sikkert ikke så fort. Ah! Ok. Åh. Kan ikke noe gull! Men kan man tenke, jeg må bare ha alt det jeg sa litt bra. Jeg har litt mat da. Sikkert et sted. Ah! Skal ha litt musikk her, eller? Kjærlig. Hva er det som du ser på? Au! Vent litt, kanskje... Jeg er sorry for å jukse litt, men jeg tar litt pris på. Sorry. Ah! Hva er det her da? Ingenting, jo.
må bare få meg litt stein. Da kan jeg lage meg furnace. Etter furnace, ja. Jeg vil gjerne ikke bubberuke bare buba bom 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 bu. Sånn, hvor var han? Her, ja, der. Det var iron der, men jeg gidder ikke. Nei, jeg må ikke være med. Jeg må bare brenne iron. Se om det er noen diamond her. Håper jeg finner diamond. Det pleier å være det. Der. Akkurat. Det synes jeg var computer. Dere kan litt musikk nå. Det er greit at dere kan få litt musikk. Møtes snart tilbake. Der er jeg tilbake med den gode, jippi. Der er jeg tilbake med den gode diamondsene mine. Jeg fant 3 diamonds. Noen redstone. Ja, jeg må slutte snart da. Så ha det, subscribe me. Ja. Snakkes, ha det.